Her på NRK 1 har Andreas Diesen funnet frem store øyeblikk fra Rolf Just Nilsens spennende scene- og fjernsynsliv. I disse dager ville denne gledesprederen ha fylt 70 år. Kun en gang i livet, da kommer den stunden, da skjebnen går med deg og viser deg vei. Og dette er stunden, den ene i livet. Det lovede land har åpnet sin port for meg. Kun en gang i livet, da flyr jeg som ørnen. Jeg er som en kjempe med styrke for tre. Og dette er stunden, da skjebnen meg kaller. Han kunne spille på så mange strenger. Han var livets klovn, sårbar og varm. Han var gjøgleren, ellevill og frodig agerende. Kvinnen sto vid paradisets tre. Har vi forstått hva hun mener det? Hun tog et eple, og verden fortapades. Og kommer kvinnen. Plokk ikke epler, plokk plømmer. Om jeg var en rik mann, jeg bedde, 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 bann. Dreiv jeg bedre, ditt, om jeg var en halden mann. Slatt et tunge stik, jeg bedde, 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 bann. Om jeg var en bedde, bedde, rik, legge, legge, deil, dudel, mann. Han var musicalstjernen med mange musikkspillfigurer i ærmet. Hans utrolige musikalitet hadde det totale spenn fra opera til enkel visekunst. Og til slutt, i hans stemmebånd fantes det lagret politikere og kunstnere. Som imitator har vi aldri sett hans like. De lyse sider vil de se. Vi kan med en gang nevne tre. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Smil og vær i sinns og søndags humør. Rolf Just Nilsen gikk bort for 20 år siden, 50 år gammel, på høyden av sin eventyrlige karriere, og i disse dager ville han vært 70 år. I dette programmet skal vi se på et kunstnerliv som ikke kan beskrives som annet enn eventyrlig, og hedre den høyst elskede gjøgleren med alvor i årene. Jeg synger om råhet så Herren kan le. En hersker med humor må verden få se. Hi-ho-ho-ho! Men aner han mening og bærer han vidd, da
Da mørkner hans bryn, og hans øyne blir spidd. Og jeg vet at en galge er eneste pris som gis til en narr som sier det som bør sies. Da flirer jeg fjollet, for herskeren tror at viser er viser, og ord bare ord. Ja, ord. Det er vel ikke sikkert at tenåring Rolf Just Nilsen som en av sølvguttene på 40-tallet visste hvor veien gikk, men det skulle snart vise seg. Etter fullført militærtjeneste visste han at det var gjøgler han ville bli, og han avla prøve på Chat Noir. Da jeg begynte på Chat Noir, det er jo en rar historie, jeg var fryktelig nervøs. Jeg var ferdig med militærtjenesten, og jeg visste ikke, jeg hadde ikke noe jobb, dette var i 50-51. Og så var jeg på vei opp på kontoret, direktør Diesen, og skulle til å være en Diesen den gangen, og skulle til å banke på døren. Og så turte jeg ikke. Jeg gikk ned igjen. Og så kom jeg helt ned trappen og skulle runde hjørnet der ved rosekjelleren, og så løp jeg rett i maven på Ernst Diesen. Så sa han, hva var det du ville da, gutt min? Vil du meg noe? Ja, altså, jeg trodde jeg mente, jeg tenkte jeg skulle, altså, avlegge en prøve. Og det gjorde jeg, avla prøve for Karsten Byring og Ernst Diesen. Og da laget jeg parodier, laget Basse-VM. Som Karsten. Og da kom Karsten opp på scenen, og så sa han, ja, ja, nå kan jeg ta ferie. Nå har jeg jo hørt meg selv, så det er jo greit. Og så sa da Ernst Diesen, som alle teatersjefer sier, at jeg skal få lov å ringe dem senere. Og så så jeg ham dypt i øynene, så sa jeg, ja, men vær så snill og ring da, uansett. For jeg har hørt teatersjefer si det, og ut fra det ringte han, og da fikk jeg engasjement på Chat Noir. Allerede i 1954 skulle hele Norge bli kjent med ham. I Edith Karlmar-filmen Lån meg din kone sang han titelmelodien. Sånn var det bestandighet fra Adams tid og til vår. Å stå helt forlatt på livets alvorlige scene. Det kan gå for en tid, men ikke mer. Derfor, min venn, er det jeg ber. Lån meg din kone. Jeg er så trist i kveld, trenger litt vennlig stell. Lån meg din kone. I all anstendighet, dyd av nødvendighet. Lån meg din kone. Bare en enkel kveld, vi er da venner vel. Vi skal bare... Hva er det han synger? Kjenner du ikke det? Lån meg din kone. Hun har stil, hun har smil, hun har humør. Jeg trenger henne for å komme i vigør. Hun er god, hun er tro, hjerte av gull. Jeg kan forsikre deg, det ikke blir noe tull. Lån meg din kone. Bare i kveld, min venn, så kommer hun igjen. Når jeg en gang får en kone selv, skal jeg betale min gjeld. Det som skulle bli Rolf Just Nilsens store gjennombrudd på revyscenen, var den nå historiske operasangeren fra Catania. For en stemme, og for en diksjon. Til Jungstorgets plate kampanja, hvor folketeatret har grønt. Det kom en tenor fra Catania, Italias Kristiansøn. Jeg kunne Toska på prikken, barberen var klappet på plan, och att få till en skavstrycken, på lärke i lomma jag var. Stor premiere, gallan var grang, salen var staffa, och sång som jag sång. Så veggene bølma ut, ambassadørene tviholdt på ørene. Autoritetene klamra seg til setene, på skipsrederinnene sprakk trommehinnene. Løs hår og fletter, høg som raketter, og for en gud. Når tonene klang, tralala, tralala, der ble det brann.
att jag sang dem i säng. Dem spelte fordi dem var nødte, men støvel og sukk og er veng. For alt det som folk hadde av penger ble brukt til en opera kveld. Kun bokens revy gikk litt lenge på grunn av mitt gjestes kveld. Jula den nedlagt, valakser sang, postvesenet stanset og rose ble slått. Rådhuset strang, han bød på Grimstad sin sano, hyfan, og telte til ti på italiano. Og før jeg fikk lov å si morna, måtte jeg bli med opp i begge tårna. Permanent, svåbelbad, Barbie Blå.
Bravo på Barbera, Barbera, Arbera, smør på Parbera, arbeid med Barbera, klipper og skusser og kliner og pulter og gjør brunetter til ekte blondin. Selv om du skaller av håret ditt, kaller av kongen, Barbera, vi blir ligere. Barbera, klipper av overfor, slipper av appen til dusjen med brillantin. Barbera, Cecilia, han familia, tilbake til familia. Nå må jeg dra, nå må jeg dra, nå må jeg dra, nå må jeg dra. I Jens Bukk Jensens revyer på Chat Noir kommenterte Rolf Just Nilsen sammen med Ingrid Jacobsen og Karsten Byring nordisk samarbeid. Hør, Ola Nordmann, i nordisk samarbeid, der man en familie, og jeg som en mor. Jeg selvsagt fader, og hva blir du, jeg sier med det? Kan hende vil du spille en roll som lillebror? Ja, det samme, kjære pappa, jeg skal nok være snill. Hurra for Svealand, hurra for Adeland, og hurra for Putinland som gjør som pappa vil. Og nordisk samarbeid ble det også på TV, denne gang med Arve Opsahl. Der han selv hevet hunden med grave, og sett selv sine hus på deg. Unnskyld, herr Opsahl, mitt navn Kanfilol Hyllvarp. Jeg språksensor i Nordvision. Alt som sendes må forstås av alle. Ja, men denne sangen så enkel og lettfattelig, så jeg tror ikke det. Jeg tror at den greieste måten at jeg setter meg bak her, så blåser jeg dette hornet hver gang noe må oversettes, så stopper de. Så skal jeg fortelle dem hva som skal gjøres. Vel, vel, vi hiver oss på igjen. Hive oss på norsk jargong. Begynne på dansk, børja på svensk. Vær så god. Tusen takk. Mellom bakkar og berg ut med havet, heve Nordmann. Hva som kalt nå? Heve presens av å hava. Det betyr i dag har. Det forstås i hele Norden. Vær så god. Tusen takk. Takk. Vel, vi hiver oss på. Vi börjar begynne. Mellom bakkar og berg ut med havet har nordmannen fengt sin heim. Heim? Ja, det heimen hans som han har fengt. I dette tilfellet betyr det nordmanns hjemsted, hjemstand på dansk, hemort på svensk. Har nordmannen... Unnskyld, jeg var ikke helt ferdig. Det var ordet fenge. Det betyr å få tak i. I det samme heve blir det har fått tak i. Vær så god. Tusen takk. Vær så god. Har nordmannen fått tak i sin hemort hjemstavn heim, der han selv heve tuff, har tuff. Ja, men jeg kom jo ingen på har. Ja, det var ikke det som var feil, det var tuftene. Ja, men jeg sang tuftene. Ja, gjorde det. Hva betyr det? Tuftene? Tuftene? Nei, jeg vet ikke. Det betyr et stykke jord med hus på. Møll med hus på. Vær så god. Tusen takk. Unnskyld, hva var jeg var? Der han selv har. Ja. Der han selv har fått tak i et stykke jord og møll med hus på grav. Og sett selv sinne hus ut på deg. Ut på vetteren. Vetteren en innsjø i Sverige. ja, da kan vi ikke bruke det. Ut på Nordsjøen. Ut på Ishavet. Skagra. Bottenviken. Vetteren betyr vinteren. Vinteren? Det har ikke noe med dette å gjøre, og nå kan de ta det blåsa der og pelle seg. En av Rolf Just Nilsens tidlige medspillere på TV var figuren Tell Vimsen. Og i dette opptaket fra tidlig på 60-tallet ser vi hvor dyktig Rolf Just Nilsen allerede da har til å imitere. God aften, kjære seere. Emnet for kveldens debatt hvor står televismen? En rekke talere har tegnet seg.
Det er derfor nødvendig å begrense taletiden, for at jeg skal få sagt alt jeg vil. Første taler, Julius Haugen. Takk for det. Ja, hva er nå televisme? Det er jo så mange måter å se den saken på. Når jeg er ute for å ta kokefisken utenfor Sørlandskysten i motorbåten, og får en palltorsk på krogen i stedet, så sier jeg til meg selv at dette må være televisme. Tiden er ute, Haugen, og det er de selv best tjent med. Vær så god, neste taler. Herr Televims, jeg kan ikke unnlate å bemerke at det er med noen forbauselse jeg konstaterer at den forrige taler så totalt har misforstått hva televismen er. Og ikke minst, herr Televims, hva televismen i denne sammenheng står for. Må du også være meg tillatt å peke på det klare faktum at... Et øyeblikk, Lyng. Rett på slipset deres. Hvis det ikke er så at den løse knuten skal markere deres løse standpunkter i denne saken. Neste taler. Hva er det Televims av deg? Televisme er det for noe tull, da? Få meg her opp i televisjonen og... Ja, TV er det du kaller dette her oppe i skjermet her. Og spør meg om det. Hør nå her, kan vi ikke finne på noe som er morsommere? Televisme, spiritisme. Ja, så når bor som flyr opp i lufta, altså. Eller nudisme. Sitt ned, Juster. Det er nok. Mer enn nok. Neste taler. Takk. Herr Televims. Etter mitt grunnsyn er det dypt beklagelig at en mann som Leif Juster, som jeg på mange måter har stor respekt for, kan stå her og si at televisme er noe tull. Neste, Einar Sissener. God aften, unge mann. Jeg må nok si at både Kunstforeningen og Norsk Østforbund har alltid vært interessert i televisme. Sitt ned, G minus. Vær så god, Nils Langhelle. Presidenten er av den oppfatning at televismen står i presidentskapet. Et øyeblikk, Langhelle. De er ikke president nå. Hvis noen er president i denne forsamlingen, så er det meg. Presidenten ber presidenten om unnskyldning. Men presidenten er blitt så vant til å omtale seg selv som... Gråte litt mer. Når'n synger om blakken og stua til mor. Leike klumpen i halsen min, elvator. Først så går den opp, og så går den ned, og så stopper den et sted. Men Sankt Jens, han tar det høye sted. Når kastanjerne blomster i bygde allé, kan mangt et under skje. Høye sted, det kan de veis altså det. Ja, jeg bare kan stikke meg og sa noe med deg, Ronny. Nei, og koselig det var å se det ut, ok? Jeg vet at jeg blir så full av humor og far og tante av vi alle sammen. Men nå skal jeg lage litt sånn, litt ditt om deg, i den skvallatuten jeg har foran meg her sånn. Og nå må dere lya, ja, for da kommer jeg særlig ordentlig, alle sammen. Men skal jeg synge noe her nå, så må det bli denne her. Ja, her skjer i knuten, den glaste gutten i dalen. Jeg og purka på garn. Ja, vi koser oss nå, så herlig. Ja, det blei sus i sassa frassen, for en Skagestad og meg. Og hei, dillum, hei, oli, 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 ei, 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 ei. Da vi satt oss sammen på purka og rei. Ja, hei, dillum, dei, oli, oli, ei, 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 ei. Her kommer Lisa, vi andre går og ruger på som muren i magen. Du vet den gamle slotten vi skulle ha kora på hele jorda nå. Men denne Lisa kan ingen sette teksten til, for ingen er så eitrande gærne har lagt i portrøttrammer. Og halleluja! Noe av det aller siste Rolf Just Nilsen gjorde var å lage kontroversiell lørdags-TV med Erik By. Rolf Just Nilsen.
Hva er du egentlig mener med å få oss med på den slags gymnastikk som Pondelasker? Jeg mener det dypt alvorlig. Dette er jo en slags oppvåkningsgymnastikk, ikke sant? Som vi trenger når vi tenker på den situasjonen vi befinner oss i. Jeg føler at lytterne skal ta dette her helt på. Møbler igjen på hjemlån, det er så man kan ikke skifte møbler hver dag. Men allikevel, verden er jo blitt slik nå at, ja, sett at du tar deg en tur for å få fred, og tar deg en tur opp på Hardangervidda, og låser deg inn i en tømmekøye, og tenner på peisen, og sitter der stille og rolig, så er du ikke rolig inni deg. Det er litt for mye å tenke på utenom. Jeg mener, se på det politiske, utenrikspolitiske og innrikspolitiske vakuum vi lever i nå, for eksempel. Her ser man to merker som har klistret seg til min hjerne. Det er to merker. På det ene merket står det mot atomvåpen, nei. På det andre står det bedre, billigere og flere barnehaver, enig, ja. Disse merkene hører jo sammen. Jeg mener, man ser på den tiden vi lever i, vi bruker jo andre ord i stedet for mennesker nå. Det heter for eksempel, skal vi se, forbrukere, lønnstakere, skatteytere, myke trafikanter, dataprogrammerte personnummer. Alt summen av dette skal bli mennesker. Men vi har jo andre ord på den andre siden av margen som heter barn, kvinne, mann, baby, og så videre, og så videre. Ja, og en meget nær medarbeider også redaksjonelt, så hadde han en enorme begavelse at han melodier og tekster og sånt, og lærte han sånn. Jeg har aldri vært borte i en mann med mer utviklet klister, gjerne enn Rolf Just Nilsen, så var han jo begeistret og engasjert. Der er det mye å si. Vi brukte jo ham som gjennomgangsfigur. Han var jo ikke bra hele den tiden. Han hadde hatt hjertefeil og greier. Han var jo glødende interessert. Og vi tok opp svært seriøse ting. Svært seriøse. Når Gildehallen ligger taus, og hele verden sover, og faklene har blafret ut, og gruvens ild brent ned, da er det godt å være narr, når narrens plikt er over, og bare natten venter meg med stjernelys og fred. I stjernelyset venter òg en ferjemann ved leie, men jeg kan ikke gå så fort på mine gamle ben. Jeg bærer narrens strengelek, mer har jeg aldri eiet, samt rim og regler som ble født på mang en milesten. Jeg sang om håp og kjærlighet, og felte nok en tåre, men håper den rant usett bort i narrens skjeve smil, når elsken gikk meg forbi med Timotei i håret, men blinde blikk for veien skjulte smertetunge mil. Her er de høyvelbårne fram, her krøp de små og svake, tagg om brød, men drakk jo fritt av pilgrimskildens vann. Her gren et avhogget opprørshode, hånlig fra sin stake, og spottet med sitt kranjeflir, hver jordriks tyrann. Her så jeg krigsfolk dra forbi, og hørte klirr av sporer, mens lanseknekter trampet takt, og sjøgefølge skrik. Nå ligger herrens glemte lik og gjødsler fjerne jorder, der bondjenter nynner mens de sanker gyllene nek. Men glem i går! Hør ferjemannens final call! Vi farer i denne stund fra jorden! Kom, den siste ferje går! Se, verdensrommet venter oss med sine stjerneskar. Ja, tenk hva vi kan høste, hvis vi aner hva vi sår. Og menneskeheten styrter til, vi ordnes kø ved arken. Se, styresmakta entrer først, som styresmakter flest. Så følger alle troens menn til siste patriarken. Det blir visst disputas på Mars om hvilken gud er best. De presser på, de skriker slåss. Der slapp de inn den siste. Jeg tror det var en magedanserinne fra Beirut.
og noen roper: «Sorry, sir, de sto på venteliste, men blir nok siste menneske på jorden, gamle gutt.» Det siste menneske på jorden. Den jorden som vi skjendet. Jeg kneler ned og stryker ømt dens varme, mørke mull. Min narretid er over. Mine gamle øyne blendet av gledestårer og av solens første stenk av gull. Så blir jeg her. Den siste ferge stiger opp og fjerner vår hele slekt fra Pellus. Hei, tenker trygt farvel. For det finnes nærre nok ombord når slekten mellom stjerner skal tumle rundt og søke det de mistet her. Seg selv.